til Valdres! Vi har akkurat vært på brygga og spist middag for en hundring. Så nå er vi på vei til Valdres for å tilbringe helgen sammen med familien Stine. Ja, da har vi kommet oss forbi Hønefoss, og nå sitter Jenny rett ute ved her og tisser. Vi må ta en liten tissepause. Og så er vi der hjemme om cirka en time, så det blir deilig. Så da prates vi senere. Ok, en liten oppdatering. Dette er Nes. Alt jeg tenker på er Nes. Det er Stina. Og så dette er Nes. Hjemme godt vi fylte nå, for nå begynte det å bli tomt. Nå må ta diesel, da. Nå senker denne fart. Er det diesel, bensin, diesel? Det er diesel. Ja. Nå sier vi usikker om det var riktig. Ok, nå må vi... Går det bra, eller Stine? Det er en dyre diesel. Jeg følte at du fylte feil. Det var enda godt du ikke gjorde det, da. Dette er Stine sin gamle arbeidsplass. 7-Eleven selv. Hvor mange år jobbet du her, Stine? 4 år. Holdt du ut så lenge, altså. Hvor mange andre steder du jobber her i år? Nei, det er sant. Nå vet du. Tok du den billige diesel nå? Den normale. Den normale diesel. Nes. Alt der er nes. God morgen. I dag er det... God morgen, alle sammen. I dag er det fredag. Og vi kom til Valdres klokka 1:30. 1:30. Og så gikk vi la oss. Og så har vi egentlig bare spist frokost og stått opp. Og nå skal vi sjekke ut hva Valdres har å tilby. Ja, så vi kjører litt rundt i Hedalen og viser igjen litt forskjellig. Kanskje besøker tante. Ja. Og bare... Det blir veldig hyggelig. Se hva dagen bringer, rett og slett. Ja. Så bli med oss på det, rett og slett. Ja, bli med oss på det. Ja. Kult. Så da snakkes vi på veien. Jipp. Ha det! Det er kul, Jenny. Det er kul. Det er farlig.
days, and on and on we'll go. Ja, nå driver vi da og perler, for da hadde Jenny veldig lyst til. Ja. Se på bilen min. Hun er fornøyd med bilen sin. Veldig fin, Jenny. Rosa bil. Fargerik hund. Ser nesten som en elefant. Elefant, ja. Så vi koser oss i Valdres. Ikke å gjøre. See the horizon turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. Nå min ferdig. Fargerik hund. Mens Jenny har begynt på det evige prosjektet om at hun skal ha hele himmelen blå. Jeg tror jeg kommer til å gi meg etter hvert. Må kanskje jeg må flere dagers prosjekt. Jeg jo her. På søndag. Ja. Kanskje på søndag er jeg ferdig. Kanskje. Ja, det er det da. Jeg får tømme. Da har vi kommet hjem fra noen kompiser, og vi skal egentlig bare legge oss nå. Skal se på gårsdagens episode av X on the Beach. Nå er det ganske sent, klokka er 1:30. Så, ja. Vi skal egentlig bare sove etter det, og så prater vi om det. Vlogger mer i morgen. Ja. God morgen! I dag er det lørdag, og jeg og Jenny akkurat stått opp og dusjet og vasket håret. Og nå så skal vi snart spise frokost. Så får vi besøk av en venninne, og så skal vi da på fest i kveld. Er du klar, Jenny? Ja. Hei, hei. Fest til fest. Så Jenny er veldig spent på det. Da skal Jenny klippe meg. Jeg har ganske slitt ut nå, så jeg trenger å få det vekk. Så nå er jeg klar klipp til meg, tantebarnet mitt, og nå skal Jenny klippe meg. Nå er det slitt. Nå er det veldig slitt. Da er jeg ferdig! Så ble det litt kortere. Nå har ikke jeg filmet før da, men jeg hadde. I hvert fall overfippa, det glemmer vi alltid å filme. Så her er frisøren, så det er bare å koppe. Det er 2-3 kroner. Ja, men det var da billig. Det er veldig billig. Ja, nei. Så var det ikke dyrere? Nei. Her er håret. Veldig fornøyd. Ja, kan vi se litt på håret? Da er det både mitt og tantebarnet mitt, hvis du ser hva som skjer. Midt foran og midt bak, det er litt lite da. Men ja, det ble litt hår. Hvor så mykt det ble da? Ja, veldig mykt. Deilig. Så velkommen til oss. Vi tar dropping-timer. Ja. Det er så fint jeg vet. Alle kommer til å ha en ting. Vi sveier til resten i morgen. Ja. Jeg har kanskje glemt å fortelle det, men vi skal på verste. Ja, det skal vi i morgen. I morgen. Det blir gøy. Ta med Jenny på en skikkelig bygdefest. Velkommen til Valdres. Det er 20 minus. Så kaldt her. Ok, nå skal vi på butikken, kjøpe litt brandevann. Ta på joker. Vi har akkurat spist grøt. Ja, og nå skal vi rett og slett ned dit. Så, følg med! Hva skal vi ha, Jenny? Åja, vi skal brandevann. Krølling på gang. Nå har vi straks
klare. Jeg krøllet meg. Sykt fornøyd. Jeg er faktisk ikke en test. Kjempefornøyd. Jeg ser ut som en sau inntil videre, men det skal jeg endre på. Det var jo fint, da. Så er vi snart klare til verste fest, rett og slett. Fått på sminka og hår og snart hvertfall. Straks. Så er vi snart klare. The party. The party. Party. Åh, nå er det ikke mye igjen. Nå er det ikke mye igjen. Hamster. Brødrene til Stine driver i. Jeg kjører rundt i garasjen. Jeg tror kanskje ikke jeg skal filme det. Tute litt da. Oi, så fint. Stine har på seg make-up. Make-up. Overraskende, ja. Burde vel spraye litt forspray i håret vårt etterpå. Skal du? Jeg har med her, skjønner du. Har du? Ja. Bare blink. Takk. Så, Stine. Er vi klare? Jeg klarer! Ja! Da ses vi vel litt senere. Ja! Bye! Da er vi på vei til Nes. Nå er vi klare til fest. Ja, så nå skal vi først til Even, og så skal vi drikke litt der, og før vi drar til verkstedet. Ja, så jeg tror det blir en bra kveld. Vi skal prøve å filme litt, men jeg vet ikke helt hvor mye vi egentlig klarer å filme på selve festen. Vi skal prøve så godt vi kan. Vi kan ta med noen klipp her, hvertfall. Tudu! Jeg har så vidt vlogget litt i dag av frokosten og sånne ting, men vi har dessverre ikke vlogget så mye mer enn det. Vi har ikke gjort så mye. Slappet av etter gårsdagen, så nå er vi på vei hjem til Tønsberg. Ja, så nå skal vi ta lange 3 timers tur. Vi er litt sånn sliten og trøtte, så vi får stoppe og kjøpe en kaffe og litt sånn. Ja, så kanskje vi skal prøve å vlogge litt til. Ja, og så må vi snakkes vi når vi er på vei, og så... Når vi har kommet frem. Kjører rundt og rundt og rundt. Baby, you sit all in my head. Blir gøy. Nei, det her går jo ikke. Så bleiker vi her.